Ja, det kjempegøy. Jeg har kost meg veldig. Nå har jeg fått liksom lov til å bare spille ball og løpe rundt og klovne og klemme folk. Det hverdagen, det beste. Sveio skole har blitt trukket ut blant over 300 andre skoler til å få besøk av den folkekjære programlederen og moromannen Marcus Bailey. Så i dag ble det både action og alvor i idrettshallen. Jeg satt og lo hele veien. Det hørte du kanskje sikkert, men jeg satt bak oss der og lo. Og det var veldig flott det han holdt på med. Alt var meget bra. Hvis jeg skal være helt ærlig, så føler jeg at jeg plapper ganske mye. Så det blir ikke så mye viktig som blir sagt. Men det viktigste er på en måte at man bare viser at det er lov å ha det gøy. At det er lov å ikke være flau, og det er lov å ikke ta livet så seriøst. For det bare handler om å kose seg her og nå. Det tror jeg prøvde å få frem, men det ble sikkert mye. Men det var det jeg prøvde å si da. Jeg hadde et ganske viktig budskap inni alt det tullet. Så du er en livlig type? Ja, jeg synes det er en livlig type. Jeg har ikke betalt det da, så jeg har ikke betalt det. Nei, jeg er en veldig livlig type. Det å ha mot til å være seg selv, holde fast på drømmen sin, er et budskap som går rett hjem hos eleverne. Jeg tenker det er ekstremt viktig. Ikke låse seg inn på noe som noen andre tenker kan være lurt, men du skal jo ha kjekt til å ha ett liv, og det skal du bruke av det du har lyst til, tenker jeg i hvert fall. Jeg har jo hatt litt sånn der identitetskrise i oppveksten. Det var sånn der, hvem er jeg og hva er greia mi? Men jeg tror liksom etter hvert at jeg fant den, så skjønte jeg liksom selvfølelsen min gikk så mye opp da. Så jeg tror det er sånn viktig å fortelle videre, at jeg bare sånn prøver å lytte til deg selv da, og da ordner det seg, i stedet for bare... Altså det er viktig å gjøre på andre for tips og litt forskjellig, men mer du er komfortabel med den du er, jo bedre får du det. Så er det en grunn til at nettopp Sveio skole fikk denne dagen. De er bekjent for å lage god kultur. Jobben i hverdagen, det handler jo veldig mye om å kjøre de motøktene som ligger i motprogrammet, som skolen er en del av. Og så er det jo å ha relasjoner og jobbe med ungdommene. Snakke med dem og være til stede, tenker jeg. Ja, så prøver vi å ha litt ulike aktiviteter. Vi har bingo av og til, og vi skal ha drømmedag i ettermiddag med blant annet litt kantinesalg, og så skal det være bordtennisturnering, og så skal vi ha film som avslutning. Ja. Alle kan høre på det, det er veldig viktig. Det er, jeg tror det er flere voksne som går den motsatte retningen og blir mindre og mindre seg selv etter hvert. Så det er greit, det er noen som skriver litt sånn der, åja, det er sant det.